Da har du motor, bryter, cut-off, som du sier. Den må du akkurat se nå, ikke? Ja. Er du klar, Tor? Jeg er klar. Til kameramann. Jeg filmer allerede. Bra! Det er tungt! Han tåser den der flikken der også. Det er veldig elegant å bli ut av, da. Det var litt fint da han hadde det på. Men det er der. Litt rått. Men det ser så fint han er så trev, vet du. Det er fint han er kontronikken på båten, da. Jeg ser ikke han engang her på.